Jeg er fornøyd med å tape 2-0, for det kunne sett verre ut. Det burde sett verre ut. Ja. Det kunne vært glimt resultater, rett og slett. Det kunne vært å bli dratt ned buksa på, ja. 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 Du liker å komme den veien, det litt trist. Nei, vi bare snakket om at det fint å ta opp da, siden 4-0 det var å bli, ja. Ja, da 5. Da må vi finne noe nytt for 5 da. Da du faktisk litt med på det selv, tror jeg. Jo, du det da. Da liker du det litt. Det må du gjøre. Kunne du være en syk gar? Det sant da. Ja, du en syk gar. 5-0, det At du har noen som sitter hjemme og venter på deg nå, jo helt spinnvilt, spør du meg. Liker det litt syk.